Den greie nummer én. Kødda. Hjelp meg! Kriger! Hjelp meg! Ekte gamer, jo! Ekte gamer, hjelp meg! Riktig god dag, alle sammen, og hjertelig velkommen til Mikkel Dahl. Neymar har ankommet Fortnite. Man skal liksom tro at det er kjempeenkelt å få tak i Neymar, vet du? Nei, det er ikke. Spesielt ikke til å lande en hel barnehage full med hodeløse høns. Og selvfølgelig så er det en person som synes det er så artig å ta ut alle sammen. Kjempeartig! Nei, det er ikke det! Forbanne amatører! Det er ikke det! Så du får da også huske å legge en stor tommel opp i videoen. Du får da også abonner på kanalen. Og ikke minst, husk å ta oss og klikke på den her ding-a-ding-a-ding. Da så husk å ta oss og klikke på bjella. Du får også ta oss og husk å bruke North Window i IT-shoppen. Vi er noen 150 stykker som bruker North Window som creator code. Og de er halvveis til 300, og på 300 skal vi begynne å gisse skins til dere. Så det som er greia her er at det bruker å være en NPC på fotballbanen. Hvor han akkurat nå, det er jeg veldig usikker på. Han spawner sikkert veldig snart, med mindre han er helt bort. Du har finn ikke i alle fall. Jo, da er jeg, vet du. Den spawner, vet du. Nydelig. Ok, kjempebra. Så det jeg tenker at jeg skal ta oss gjøre da, det er at nå skal jeg faktisk for første gang ta oss og starte opp med et hus her, og ikke bare gå direkte på å ha en menneskegang, fordi at, som du ser, det er en hel barnehage der, og det er en eller annen jeg synes er kjempeartig å ta alle sammen. Det får se. Han får shotgun, vet du. Alright, hvis han har shotgun, da... Da går ikke han ned for å si det sånn, det gjør ikke. Han skal gå ut. Han skal gå ut, jeg tør ikke lenger. Jeg vil ikke være litt som partyhopper her, men jeg må... Hva skal han gjøre da? Hvis jeg skal ta det i fotballkjennelsen, så... Ok, det er en. Ta nummer to, ta nummer to, ta nummer to. Ta nummer to da. Ta nummer to! Jeg skal ikke gjøre deg en fred og ingen fare. Der da, nice. Nei, altså bomma, vet du. How can you be so bad in a game? Yes, I really... Det er akkurat, det tenker jeg selv. Altså, jeg er stålig. Nå vet du, nå kommer jeg inn for å snakke med Galactico her i fred. Hva skal Travel Listen Plus? Hit tar jeg på et sukkerbattøy. Ok, det skal jeg ta oss her. Den er grei, nummer én. Kødda. Hjelp meg! Kriger! Hjelp meg! Ekte gamer, jo! Ekte gamer, hjelp meg! Ta den der. I got no time to lose, ok? I got no time to lose, man! Vi prøver igjen, den der var ikke min. Men vi må ta oss og flytte der. Dette går ikke, det her kan ikke være her hvis jeg skal ta oss og gjøre challenges. Det går ikke. Sånn, alright. Den er grei, så er vi sånn. Der, vet du. No. Nei, altså, kom igjen da, kødder det. Der ja, nydelig. Og nummer to. Nummer to. Ja. Og polske rabona! Der ja, sweet. Ok, mann, er du happy? Er du happy? Challenge? Ja, for faen, jeg kjente å dø. Ok, let's go. Jeg kjente å dø. I told you. Altså, det som både er greia, bare ikke vær nærme meg, ok? Eller kanskje vi prøver å gjøre den liksom opptatt på noe? Kanskje det som trikser liksom bare prøve å gjøre den opphengt i for eksempel... Nei, altså, jeg aner ikke. Prøve for eksempel å gjøre den opphengt i noe byggverk eller sånn. Altså, han tålte ikke så veldig mye, så det er jeg veldig happy for. Nå etterpå skal vi til Dirty Docks, det er egentlig der jeg skal ta og dra nå. Der ja, nå snakker vi taxi! Woohoo! Let's go, se bare! Let's freaking go! Vi skal hele 1400 meter. Her er det noen høns også vi kan ta og kapitulere. Vi snakkes! Altså, jeg lurer virkelig på, har de noen muligheter for å ha noen sånn Indian taxi-sanger, liksom, sykle Indian, sånn Bollywood-greier. Radio Wonder, Beatbox, Powerplay, Rock'n Royale, Radio Underground. Det var ikke noe Indian taxi. Det var ikke noe sånn kanal, har de det? Wow, den der var sykt buff. Den der var helt syk vil. Fy flate, den der roper jo galskap, da. Herregud, den her er gæren. Ja, det er sinnssyk! Nei, kødde du meg! Tom for pansin! Alright. Den er grei, det er vel sånn. Da punkterer vi igjen, den skal ikke få til å komme så videre. Altså, nå var jeg jo sikker på at vi kom til å gjøre det her fredfullt, og kom til å klare til å komme til Dirty Docks da, men vi skal jo... Den er jo ikke innenfor.
Og vi har 1 minutt og 35 sekunder igjen. Kødde du med? Ok, det her begynner å henge inn tyder oss. Vi skal targete Neymar, kødde. Vi skal targete Neymar. Men han heter ikke Neymar, det er Ayub Dalab-Jab 04. Det var et spennende navn på Neymar. Åh, han har den her. Det er jo livesaveren. Det er jo livesaver. Hva i svarteste? Altså, røsk meg i rasseplassen. Nå kan han ikke si torken. Kom igjen nå, det er ikke noe langt igjen nå. Han gjør, vet du. Han gjør. Jeg så trodde han selv som ble drept, men det er han jo ikke. Kult. Det har vært litt kaos her da, men... ja, ok. Shoes are pretty, den er grei. Travel distance, score goal with a football toy. Den er grei. Det skal han ta oss gjøre. Skal vi se. Kom igjen nå. Her ja. Også nummer to. Nummer to. Kom igjen nå. Nei, Jona. Klart vi? Og let's go. Her ja. Konge. Ok, hva skal vi ta oss gjøre nå? Challenge. Det kan vi ta oss gjøre. Let's go, sier jeg bare. Let's go. Keep him busy. Keep him busy. Keep him busy. Kom igjen nå. Kom igjen nå. Kom igjen nå. Jeg tror det var det egentlig. Jeg er veldig usikker på hva mer jeg kan ta oss og få ut av den der. Det er jeg veldig usikker på, men altså, jeg storkoster meg. Ta den minneskytten sen for, vi tar oss og gjør det. Oi, oi. Ja, nei, jeg skjønner det. Ok. Whee! Også nummer to igjen, også nummer to. Let's go, nå går vi under, nå går vi under, nå går vi under. Kaste til hjørnet, plasse til hjørnet. Let's go! Så jeg tror det er folkens at Neymar er rett i nærheten her nå. Altså nå har vi nettopp tatt liksom en person her. Nå har vi tror vi Neymar rett borti her, ja. Skal vi se. Neymar. Jeg tror han gjemmer seg. Kom igjen da! Nei! Hjelp meg! Hjelp meg! Du bygger noe galskap, kompis! Du bygger noe galskap! Hopp ut nå, hopp ned, hopp ned, hopp ned, hopp ned, hopp ned. Nei, vær ringen. Vær styrkeren, vær styrkeren. Ja, kom igjen. Han kan jo bare være styrkeren, han kan ikke da. Kjem mot å gå her, han. Nei, nei, nei. Ha det vekk, ha det vekk, ha det vekk. Du skal ikke få til å komme inn styrkeren. Du skal ikke få til å komme inn i zonen her nå. Kompis, skrø igjen da. Ok, jeg tror jeg må bare legge en frem. Ok, han døver der, han døver der. Nice, han døver der. Ok, så hvis jeg prøver å orientere meg her nå, så har vi en person i det svære Eiffeltårnet der. Og så har vi en rett foran meg her nå. Og så har vi vel mest sannsynlig havvindspiller der. Det har vi, vet du. Det har vi. Han luringen står der, vet du. Jeg er litt lyst til å ta han. Fordi at Noel på gjør noe artig greier her nå. Og så har vi en fyr som selvfølgelig har flammebue, han vet du. Han har flammebue. Jeg prøver. Han var one shot. Da var ikke så mye å skute av han der. Den er grei. Jeg trodde det kunne være litt regnet med, men det var det jo ikke. Skal vi se, vi har alt det. Vi har alt. Kult. Locationen min er jo ikke akkurat noe å skute av det, for å si det sånn. Det er det ikke. Hjelp! Nice. Very good, very good, very good. Hva er det for noen syke greier da? Ok, det er en sånn en bøde, ja. Hjelp nå! Blir jeg hett der. Ok, jeg prøver. Jeg prøver. Har han stukket av? Han har stukket av. Ok. Da har vi den der. Sweet. Det var liksom ikke så veldig mye motstand på den der. Men det er sikkert derfor han også dro opp på toppen av bygningen der også. Det er fullt mulig. Og så siste den. The last prayer. Where are you, my friend? Where are you? Jeg er bak der. Hjelp! Oh! Hjelp meg!
Du, herre var ikke jeg forberedt på her, kompis. Da er det sånn. Rocket Man. Feels like for everyone. Fy flate, så ikke hvor du har spilt der, eller? Bruker det? Har ikke gjort det? Skikkelig dårlig. Yes, det gjør jeg. Så det aller beste, det er jo med YouTube, er jo når du filmer sin fulle facecam, at den har en 30 minutter sperre, som vil si at den kun filmer i en halvtime. Så når du ikke får med den da, at det har gått mer en halvtime, så slutter du å filme, ikke sant? Vil du si ifra? Nei, vet jeg. Skal være vanskeligere her. Men i alle fall, jeg håper virkelig at dere likte videoen, selv om kanskje endgame ikke hadde facecam. Jeg satte deg veldig stor pris på at du så på, du får ta og legge en stor tommel opp på videoen her. Jeg er kjempespent på å se om fikk jeg Cristiano, nei, Cristiano Ronaldo faktisk, fikk jeg Neymar? Nei, det gjorde jeg. Ingenting. Hva herre for noe? Hva herre for noe? Hva herre for noe? Herre Neymar? Nei, det gikk jeg. I det hele tatt. Glem det. Det er ikke Neymar det her. Jeg vil ha Neymar, jeg. Fikk jeg det? Nei. Men i alle fall, tusen takk for å stoppe videoen. Ta og legge en stor tommel opp, ta og så kommenter på hva du synes under i kommentarfeltet. Har du Neymar-skinnet? Ta gjerne også og abonnere på kanalen. Bruk North Window i support- og create-koden. Og sist men ikke minst, trykk på bjellet. Ha det godt.